Hjertelig varmt velkommen skal du være til Studio Direkte, her på kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi er på lufta 24 timer i døgnet. I Johannes evangeliet, det fjerde kapittelen, så står det det at han kom til en by i Samaria som heter Sykar. Den ligger i nærheten av det jordstykket Jakob gav sin sønn Josef. Det var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen og satt der ved brønnen. Det var omkring den sjette time. Da kom en kvinne fra Samaria for å dra opp vann. Jesus sier til henne, «Gi meg å drikke!» Hans disipler var gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til ham, «Hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke? Jøder har nemlig ikke omgang med samaritanere.» Jesus svarte og sa til henne, «Kjente du Guds gave, og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke, så hadde du bedt ham, og han ville gitt deg levende vann.» Kvinnen sier til ham, «Herre, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor har du da det levende vann fra? Du er da vel ikke større enn vår far Jakob, som gav oss brønnen, og selv drakk av den, og likså hans sønner og budskapen hans.» Jesus svarte og sa til henne, «Vær den som drikker av dette vann, blir tørst igjen, men den som drikker av det vann jeg vil gi ham, blir i ham en kilde med vann som veller fram til evig liv.» Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg kan slippe å tørste og gå hit for å dra opp vann.» Han sier til henne, «Gå og kall på din mann, og kom så hit.» Kvinnen svarte, «Jeg har ingen mann.» Jesus sa til henne, «Med rette sa jeg, du har ingen mann, for du har hatt fem menn, og den du nå har er ikke din mann. Der talte du sant.» Kvinnen sier til ham, «Herre, jeg ser at du er en profet. Våre fedre tilba på dette fjell, og dere sier at Jerusalem er det stedet hvor en skal tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den time jeg kommer, da dere hverken skal tilbe Faderen på dette fjell eller i Jerusalem. Dere tilber det dere ikke kjenner, vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer da fra jødene. Men den time kommer og er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet, for det er slike tilbedere Faderen vil ha.» Amen. Vann er jo utrolig viktig, for det at vann, det gir oss liv. 80% av kroppen vår består av vann. Du vet også jorda. 80% av jordkloden, den består av vann, hav rundt omkring. Og uten vann så kan du og jeg ikke leve lenger enn 3 dager. Vi kan leve uten mat i 40 dager og litt til kanskje, men vann kan vi ikke unnvære i mer enn 3 dager, så dør vi hen, så tørker vi inn. Og det er det Jesus snakker om her. Han snakker da om med den samaritanske kvinnen som sier at «gi meg vann å drikke». Og hun blir sjokkert over det selvfølgelig, fordi at Jesus henvender seg til henne, som er en samaritansk kvinne, og vi vet at alle som ikke var jøder var jo urene for jødene, og de hadde ingen samfunn med dem. Men Jesus, han bøyer seg ned til den urene, han bøyer seg ned til synderen for å løse lenker og bånd og sette folk i frihet. Noe han også gjorde med denne kvinnen. Så han kobler på når det gjelder vann og snakker da om da vann. Fordi han snakker om, hvis du kjente Guds gave og visste hvem det er som sier til deg, i vann og drikke, så hadde du bedt ham, og han ville gitt deg det levende vannet. Og det levende vannet, det er jo frelsen i Kristus Jesus. Det er det at vi blir født på ny, og tar imot da denne kilden. For det at alle mennesker tørster egentlig etter Gud. De tørster etter, hvis de ikke er frelst, så har de en lengsel efter Gud, uten at de selv vet om det. Noen ganger så søker folk i hytt og pine for å få tak i evangeliet, uten at de gjør det. Og prøver å søke inn i det okkulte, inn i andre religioner og fremmede religioner, nettopp for å
tilfredsstille en Gud som ikke lar seg tilfredsstille, men som tilfredsstilt gjennom sin elskede sønn, Jesus Kristus. Jeg tenker på disse stakkars muslimene nå, som inne i måneden Ramadan, hvor de ikke kan spise da 9 timer i døgnet, før solen går ned, da kan de spise, og hvor de plager seg selv, da for å tilfredsstille en Allah, som ikke har en sønn, som ikke vår Gud. Men i de forskjellige religioner så prøver man da å tilfredsstille Gud, for så å drikke da det levende vann. Man stadig på jakt etter noe. Man stadig på jakt for å nå fram til denne Guden. Du vet, jeg så på Martha Louise her, og hun andre som har denne engleskolen, og hvor de snakket om å koble på sitt innre, og sine innre krefter og ressurser, vet du. Men i meg, sier Paulus, så bor det intet godt. Det finnes ikke noe godt i mennesket. Det som godt i mennesket, det det at vi blir gjenfødt. Så det jo derfor da at vår prinsesse, stakkars, da bedratt av da okkulte krefter, som hun prøver da å villede andre mennesker med. Hun selv villedet, og så villeder andre mennesker med det. Og denne samaritanske kvinnen, det tydelig at hun også var på leting. Det betyr ikke, jeg elsker å be for Martha Louise daglig, og hennes mann Ari B, når vi ber for kongehuset, vi ber for alle som forført av djevelen, og som holder på i med den okkulte verden, sjamanister, og alt mulig som har med det okkulte å gjøre. Men mange av disse menneskene jo oppriktige mennesker, som på søken eller jakt, men de søker da på feil steder. Og det som da de får drikke av, det det at de får drikke da av en kilde som forurenset. Altså de gikk, drikker rett og slett gift, som da til slutt vil ta liv av dem. Det altså et evig liv som vil de ta dem da til fortapelsen, sånn sett. Og derfor blir jo amerikanerne, de blir jo veldig overrasket når de kommer til Norge og sier, Jan, kan du kjøpe vann på flasker til oss? Så sier jeg, det behøver du ikke. Du kan bare åpne tappegranen her i Norge, og så drikke rett fra springen. Nei, men går det an? Er ikke vannet forurenset? Nei, sier jeg. Her i Drammen så har vi glittrevann. Det det beste, noe av det bedre vannet som i Norge. Og det rent. Og du kjenner det at vann da gjør godt. Og da når du drikker av det levende vannet, Jesus Kristus, så blir det en tilfredshet. Det blir en tilfredshet, en tilfredsstillelse av det innre mennesket. Og det tydelig det at den samaritanske kvinnen, hun var på jakt. Hun var ikke hvem som helst. Hun var en høytstående forretningskvinne som hadde velstand. Men allikevel så måtte hun gå da ut og hente vann der. Hvorfor det? Og så begynner Jesus da å tale til henne i kjærlighet, fordi han begynner å åpenbare, og så sier han, gå og kall på din mann. Og så sier hun plutselig, nei, jeg har jo ingen mann. Nei, sier Jesus, der talte du sånn, for du har hatt 5 menn før, og han som din mann, han som du lever med nå, han ikke din mann. Så hun var litt av en rundbrenner, denne dama, kan du si. Jeg mener, hun hadde vært gift og skilt 5 ganger, og nå hadde hun bare gitt opp på ekteskapet, så nå levde hun da med nummer 6, kan du si. Så hun hadde hatt 6 menn. Det står ikke hvor gammel denne kvinnen var, men det var tydelig at det som drev henne, det var en tilfredsstillelse på det seksuelle plan. Så derfor bytta ut menn i tur og orden. Men når Jesus åpenbarer sin kjærlighet og sin godhet på henne, så blir hun helt perpleks, og så sier hun, så begynner hun å bli religiøs. For da begynner hun å si at vi samaritaner, vi tilber på dette fjell, mens dere jøder tilber da Jerusalem. Men så sier Jesus, tro meg kvinne, den time har kommet da de sanne tilbedere skal tilbe Gud i ånd og sannhet, for det Gud ånd. Halleluja. Og den eneste måten som vi kommer i kontakt på med Gud på, det gjennom korset, gjennom blodet, gjennom det offer som Jesus Kristus tilveiebrakte der på Golgata kors. Det han veien, han sannheten, og han livet. Så hvorfor gjøre livet
Og det å søke Gud så komplisert at vi skal prøve å klatre opp til en Gud som ikke eksisterer. En falsk avgud som enten det er Allah, eller det er Buddha, eller det er Hare Krishna, eller hvem disse gudene måtte være. Så blir det så komplisert. Og alle som da lever under det regimet, de er jo bundet i da lenker og bånd, på en eller annen måte syndens lenker og bånd. For det er bare én som kan frelse. Det er bare én som kan vaske oss rene fra våre synder. Og det er jo det som da skjer da med denne kvinnen, selvfølgelig ved sykehårsbrønn. Hun da blir frelst, og hun begynner å drikke da det levende vann. Og derfor er det sånn at mange mennesker de går da levende døde fordi de ikke drikker av det levende vann. Du vet, jeg reiser i Israel en god del, og når jeg kjører ned i ørkenen der, så vokser det absolutt ingenting. Det er bare sanddyner, det er dødt. Hvorfor det? Jo, for det er ikke vann der. Det må vann til for at det skal være liv. Det er jo akkurat som forskerne, astronautene, og de leter på Mars, de leter på andre planeter, og det første de ser etter er det vann på planetene? Er det vann der? For hvis det er vann, så kan det være liv der. Men hvis de ikke finner vann, så er det heller ikke noe liv. For det er H2, det er denne kjemiske standdelen som vann er. Det må være vann for at liv skal komme. Og det er derfor Jesus sier det at han ønsker å gi oss liv, det levende vannet som kan komme inn. Fordi at derfor sier han, den som tørster, han kommer og drikker av meg. Og så sier han at den som tror, som skriften sier, av hans indre skal det flyte strømmer av levende vann. Elver av levende vann. Og det er derfor det at også som kristen, så har vi nødt til å koble oss på denne kranen. Altså vi må åpne vannkranen i som vi har fått innlagt. Jeg pleier å si, vi er innlagt vann her sånn, så det er bare å åpne opp kranen. Hvordan åpner vi opp så denne frelsestrømmen, denne åndelige strømmen som Gud har gitt oss, begynner å flyte? Jo, den begynner å flyte når vi begynner å prise og tilbe Herren, og når vi begynner å handle på hans ord. For det er én ting som Gud krever av oss alle, det er at vi må tro. Halleluja! At vi må tro, for uten tro er det umulig å behage Gud. For den som trer fram for Gud, må tro at han er til, at han lønner dem som søker ham. Så hvordan søker vi Gud da? Jo, ved at vi er lydhøre til åndens stemme. Og da må vi se behov. Det var akkurat som jeg var i Moldova nå, og jeg satt i bilen og kjørte, og vi var på vei til Sarate Galbina. Var det vel? Plutselig så taler Den hellige ånd til meg, og så viser han meg en familie her i Norge som da har det trangt. Og Herren sier, Jan, når du kommer tilbake på hotellet, så må du tømme kontoen din og bare overføre det. Så jeg var ikke så mye jeg hadde på kontoen min, enn 6000 kroner på min private, men jeg bare sendte det, overførte det. Og så fikk jeg melding tilbake. Jan, takk for din lydighet. Dette her var bønnesvar for oss. Sånn og sånn og sånn. Du skjønner det at når vi er da våkne for andres behov, og for Guds rikes behov, ja vel, så flyter denne vannkilden inni oss. Så du vet, Dødehavet, det er hålet å bade der og ligge der og lese Nytestamentet. Jeg pleier å ta med det vanntette Nytestamentet når jeg ligger der i Dødehavet og bader. Det er mineralrikt og masse svovel og andre ting som er helsemessig godt. Men du vet, det finnes ikke liv i Dødehavet. Det er dødt. Og hvorfor det? Er det dødt? Jo, for det renner bare vann inn og ikke noe ut. Og sånn er det også i mitt liv. Det er sånn at når jeg bare tar imot og tar imot og tar imot, og ikke gir ut videre, ja vel, så blir jeg død. Altså da dør det. For det levende vann, det har nødt til å risle
de er nødt til å vandre videre. Det derfor veldig mye av det vannet vi drikker ganske dødt og lite næringsliv. Derfor må du gå inn på Johan Grander, Grandevann, som denne forskeren fra Østerrike, han har funnet ut hvordan da man kan få oksygen da også i springvannet. Altså at du kan få det samme vannet som da flyter i bekkene og i fossefallene. For der er det bobler av oksygen, altså det er et levende vann og et livgivende vann. Så du kan forske på det, du kan gå inn og så kan du google på Johan Grander vann. Han er en østerriker. Og det er sunt vann, fordi at det har da oksygen i seg maksimalt, og folk blir også helbredet gjennom det vannet der. Men tilbake, som jeg sier, at okay, det som er viktig, det er det at vi drikker av en ren kilde. Den rene kilden, og det er selvfølgelig Guds ord. Det som ikke stemmer med Guds ord, det er da begynner vi å drikke da en falsk kilde, en forurenset kilde. Og det er klart det at når vi er ute og reiser, så er vi forsiktige med å drikke vannet. For det at dødt vann, det bærer med seg bakterier og forurensinger. Det ser vi når det er oversvømmelser i de forskjellige land. Så blir det også kolera, epidemier og andre epidemier på grunn av forurensingen i vannet. Og det er derfor det at når du drikker av Jesus, halleluja, at han er din kilde, Bibelen er din kilde, ja vel, så blir du ikke syk. Du blir ikke åndelig syk. Du vet at Guds ord, det er sannhet. Du vet at Jesus, han er svaret. Så hvis du vil bli frelst i kveld, ja vel, så er det veldig enkelt. Religion, det er kompliserte greier. Det er masse ting som du må gjøre, masse øvelser, religiøse øvelser. Jeg hater religion, for å si det rett ut. Religion, det er opium for folket. Jeg mener, stakkars folk som blir religiøse, vet du. Enten folk kommer inn i Jehovas vitne, eller de kommer inn i islam, eller de kommer inn i buddhisme, eller hinduisme, eller noe, så er det trelldom, det er gjerninger som du må gjøre. Det er noe som du hele tiden må gjøre for å tilfredsstille en Gud. Men Jesus, han har ingen religion, takk og lov og pris. Og derfor er vi enige med Karl Marx. Han hadde studert selvfølgelig det, når det gjaldt den religiøse verden. Og derfor sa han, religion, det er opium for folket. Og vi er helt enige med Karl Marx i det. Men det Karl Marx ikke skjønte, det var det at Jesus ikke er en religion, men han er det sanne liv. Han er det levende vannet. Halleluja, han kan vi gå til alle situasjoner. Så be denne bønnen etter meg, hvis du ikke er frelst. Vi tror at mennesker skal bli frelst her også i dag. Så si, Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Vær noe tøff da. Vær noe tøff da. Tør da. Du har tørt så mye, så hvorfor tør du ikke dette? Så si det høyt da. Og ikke vær flau over det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Til å bli min Herre og Frelser. Til å bli min Herre og Frelser. Takk at den Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Og så sier du det. Takk at den Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at ditt blod, Jesus Kristus, renser meg fra all synd. Takk at ditt blod, Jesus Kristus, renser meg fra all min synd. Takk at jeg får tro med hjertet, bekjenner med munnen at du, Jesus, er Herre. Takk at jeg får tro med hjertet og bekjenner med munnen at du, Jesus, er Herre. Amen. Så hvis du ba den bønnen, ja vel, da er det gjort. Amen. Takk og lov. Så begynn å drikke du også av det levende vannet. Halleluja, så skal du aldri tørste igjen. Amen. Da kjenner du det at du har kommet hjem. Du vil ikke bytte bort denne rene kilden her mot sølevann, vet du. Det er bare helt håpløst. Halleluja. Å, så godt vann vi har her i Drammen. Det er skikkelig glittrevann. Og så godt vann vi kristne har. Vi har Jesus som er det levende vann. Ja, forfatter av boka Islam, den 11. landeplage,
som da er skrevet, vet du, av Hege Storhaug. Hvorfor er en kanal som Visjon Norge viktig, Hege? Jeg opplever det at alternative medier blir viktigere og viktigere år for år. Av den enkle årsak at det vi gjerne kaller mainstream media, ofte ikke gjør samfunnsoppdraget sitt, og de har en tendens til å gå i takt. Mm-hmm. Og derfor er det viktig med stemmer som kan se andre veier og alternative veier. Nei, topp. Ja, og nå kommer da denne boka di, Islam, den 11. landeplaget, på svensk. Ja, og da heter den Landsplågan, Islam. Landsplågan, ja. Og den må vi da reklamere for. Hvorfor er det så viktig å støtte Visjon Norge da, med en kanal som Visjon Norge? Nei, som jeg sier, det er veldig viktig med alternative medier. Det finnes ikke én sannhet, som regel. Og alternative vinklinger, og det er også ikke minst at, jeg tenker jo sånn at, selv om ikke jeg er personlig troende, så opplever jeg at Norge er basert på en kristen kulturarv. Og den bevisstheten er veldig lav i mainstream media. Og det også løfter fram kristendommen, det mener jeg er viktig i vår tid. Takk skal du ha. Ja, pastor Gordon Tobias, nå reisende evangelist for Ordet og Israel. Hvorfor er Visjon Norge viktig? Ja, her står jeg sammen med han som ynder å kalle seg Bush-misjonær, doktor teolog i Norvald Yri. Kjempebra å ha deg her, Norvald, og tusen takk for de fine programmene du lager på Visjon Norge. Hvorfor er Visjon Norge viktig? Ja, jeg kan svare for min egen del, og jeg tror for mange i Norge, at vi har en kanal som gir rom for Guds ord, for klassisk kristendom. Det betyr veldig, veldig mye, og at en har fått lov å holde på så lenge, og når ut til så mye folk. Jeg må bare si, når jeg har hatt noen serier, og så møter folk over hele landet, og så vi kjenner det, sier de. Og det synes jeg, og kjenner jeg, hvordan det er jo via Visjon Norge. Ja. Og jeg håper jo det, og ber om det, at det når frem med det viktigste av alt i verden, evangeliet. Ja, så hvorfor er det da viktig å støtte Visjon Norge? Ja, det er viktig fordi at vi har her en kanal, og hvis jeg forstår det rett, Jan Hanvold, så er ikke det enkelt å drive en 24-timers kanal i dette landet vårt. Men må Gud velsigne det og kanalen, alle medarbeidere, og at det er folk som vil støtte, og at vi kan fortsatt få ha en kanal der Guds ord, klassisk kristendom og samfunnsspørsmål får komme til. Det betyr veldig, veldig mye. Tusen takk skal du ha, og takk for det at du fortsetter å lage program hos oss. Takk skal du ha. Ja, doktor Med, da Kjell Tveter, hvorfor er Visjon Norge viktig? Jo, Visjon Norge er viktig fordi den tier ikke der andre tier. Altså, Visjon Norge har et budskap som kanskje ville vært vanskelig å få fram i samfunnet og landet vårt på annen måte. Jeg kan jo bare tenke på meg selv. Jeg har jo hatt en programserie om skapelse, og jeg tror at en slik programserie vil ha store vansker i andre sekulære kanaler, fordi da er vi inne på ting som har med livssyn og tro å gjøre, og der er det veldig vanskelig i Norge i dag. Nei, topp. Ja, og du måtte vel da bli pensjonist da, for å skrive disse bøkene om skapelsen, eller så var det vel som å banne i kirka i da dette miljøet du kommer fra? Jeg vil heller si det slik at jeg som type var nok så mye opptatt av faget mitt, at jeg på en måte hadde liten kjennskap til den situasjonen at evolusjonslæren på en måte er fullstendig dominerende. Men det som jo har vært en spesiell opplevelse for meg, og som på mange måter var uventet, det er at det infiltrerer
ja, stordelen av norsk kristenhet. Og det var noe jeg hadde gjerne latt, ikke hadde forventet. Forventet, og hadde ikke håpet å se det sånn. Og da tror jeg denne kanalen, når den står frem, at den har absolutt en stor betydning, fordi det er ikke alltid selv innen kristenheten at dette budskapet kommer frem. Nei. Så hvorfor er det da viktig å støtte Visjon Norge? Du er jo selv en partner her. Ja, det er jo for å få frem det som vi har snakket om, ja. At dere tør der andre ikke tør, og at dere... Jeg har et hjerte for saken, ja. Og jeg har jo truffet mennesker som har hilst på meg når jeg har vært ute og reist, og som kjenner igjen fjeset mitt fra skjermen, så jeg føler at det er viktig at dere overlever. Tusen takk for det, Kjell Tveter. Ja, der hørte du noen av de viktige personene. Kjell Tveter, han opererte jo kongen, Kong Harald i sin tid, som da kirurg ved da Rikshospitalet. Så han har jo laget da dette med skapelsesprogram her. Norvald Yre, han er jo doktorteolog på Kjellhaug skoler i Oslo, som har laget mange programmer her. Og så hadde falt da Gordon Tobiasen ut her. Og så har vi jo da også Hege Storhaug, som da sier at hun ikke er en personlig kristen, men det er viktig med den kristne kulturarven. Og med meg her i studio i kveld så har jeg da Børre Fevang. Velkommen skal du være, Fevang. Og du er jo også med i styret her i Visjon Norge. Og vi var jo i Moldova her forrige uke. Ja, det var jo en opplevelse for seg selv, det. Ja. Å komme til Moldova. Ja. Jeg var jo helt ukjent der nede, så det var opplevelser hver dag, kan du si, nye opplevelser. Ja. Så det sitter i minnet fremdeles. Men nå er det som litt av dette vi så på skjermen her, om disse som var der, det er også fantastisk egentlig, ja. Hvordan de jobber for Guds ord. Mm. Det er jo det de gjør. Ja. Egentlig det synes jeg er så fint, både med Yre og Kjell Tveter, som jeg har en god del med å gjøre. Og det kan vi si hun gjør stor her på sin måte også. Ja. Og denne sangen vi hørte til å begynne med her nå, vet du. Fiken tre blomstrer. Mm. Se han kommer, se han kommer. Det er jo det disse egentlig forkynner på sin måte. At vi skal være rede når Jesus kommer. Ja. Og nå er ikke noen tvil om at den fiken tre blomstrer. Selv om en del fremdeles ikke vil se det. Ja. Det er jo Israel det. Ja. Fiken tre. Så ja. Det er jo... Men nå er det liksom, dem har vi ikke noe tro på fremdeles, ja. Som jeg da prøver å si at nå bør ikke tro lenger, ja. Nå kan de jo se. Nå kan vi se. Nå kan vi se. Ja. Og Israel får flere og flere stedet for venner rundt. Jeg leste i dag en Israel Today, også selv Pakistan, så nå har de felles fiende. Mm. Og da er det rart, da blir ofte mennesker venner. Ja. Ja, og det var litt sånn med Pakistan og Israel også. At de blir mer venner etter hvert, står det, så de har et samarbeid. Mm. Ja da, og det har de jo til Kina og til India og har jo Israel. Så Israel har mange venner også, selv om de har en del som ikke... Israel har mange venner i blant annet Afrika og også andre steder. Og mange i Norge. Og selvfølgelig mange i Norge også, selv om den norske regjeringen ikke akkurat er for Israel. Ja. Men det er klart, når vi snakker om å boykotte Israel, så må vi jo boykotte alt. Ja, det må vi gjøre. Ja. All den mobiltelefonene våre. Fine, alle instrumenter på sykehusen og så videre. Ja, da ble det tomt hos oss for mye av dette. Ja, ja. Det vi er avhengig av hver dag. Ja, både for operasjoner og telefonen vår og TV-en og alt sammen. All den teknologien kommer da fra Israel. Ja, så det er jo en fin sak som blir... Men generelt er det ved Guds ord egentlig som han Kjell Tveter peker på, kan man si, med hele den sekulariseringen vår i Norge, som da skapelsen også kommer inn under, at de tror på denne boka lenger. Da faller jo hele samfunnet sammen, og det er klart at denne loven som de prøver å vedta nå,
dette kjønnsloven, ja. Hvor at man da kan skifte kjønn og sånn, det jo en meget alvorlig sak, sånn sett. Men det jo det at det går imot det kjønnsnøytrale ekte, altså samfunnet, det vil jo få veldig dramatiske konsekvenser, fordi at menneskene mister sin identitet, ja, det altså. Ja. Til tusen. Jeg tror nok det mange som ikke kjenner det. Da. Ja, ja, og, og denne loven da blir en hastesak nå foran da, ferien til ferietida, ja. Ja. Som var jo også da med når de skulle da ta bort grunnloven vår, paragraf 2 i grunnloven, ja. Det var også en hastesak, og likedan da den nye ekteskapsloven i 2009 som kom, det var også en hastesak som bare ble tatt. Så folk i Norge, de er egentlig ikke klare over hva som skjer i Norge når det gjelder på det etiske plan. Men det er jo, som jeg pleier å si, altså, det er jo sekulær fundamentalister som da styrer selvfølgelig Norge, det som vil ha bort Guds ord, for det at så vi blir totalt sekularisert, og da er det jo andre krefter som kommer inn og tar over, blant annet islam. Vi ser jo den fremtredende stilling islam mer og mer får i vårt land. Jeg hører jo det på radioen, så hører jeg hele tiden om muslimer, jeg hører om ramadan, jeg hører om ditt og datt. Det er sjelden jeg hører at de snakker om buddhister, eller at de snakker om hinduer eller sikher på NRK. Eller også for den saks skyld kristne, men det er hele tiden da så får islam da en talestol. Hvem skal være med? Ja, men Børre, nå dreier det seg om Visjon Norge, og det er klart du har jo drevet med misjon i mange år, som misjonskasser i Philadelphia, Drammen, og følt opp misjonær og sånn, og du har jo vært med da i det frivillige arbeid, og ja. Uten at da den enkelte bidrar, så går jo ikke Guds rike fram. Nei, og det er jo nå, ja, men det var vel egentlig misjonsarbeid, det vi da startet med her også, ja. Med Tveter og Storhaug, og er jo også misjonsarbeid, ja, og da må det, som jeg sa bestandig, for at dette skal komme ut, så må at vi skal kunne få sendt ut misjonærer, så måtte det penger til. Ja. Ja, da. Det var ikke hjelp bare med sånt offer her og der, men det var vi måtte ha faste givere, ja. Stort sett som så dette her, at det måtte, ja, de skulle ha lønninger, de skulle ha reisepenger og så ja. Videre, de som reiste ut til Afrika eller hvor det var hen, ja. I verden. Så det er jo, og det gjelder med samme Misjon Norge her opplagt. Vi må ha det faste, ja. Som de ser, alle disse gutta som står og tar opp her blant annet, vet du, og alt dette som skal til for å drive TV, ja. Det er jo som natt og dag fra en radiosender for eksempel, så er det jo veldig mye mer som skal til. Ja. Det var en som satt med en gang, vet jeg, en sammenligning, for han drev med bulldozerer, like etter dem kom, og så var det når den skulle på verst eller gikk noe gærent, så var det ikke det samme som å reparere en bil. Ja. Men da var det nesten en hel bil i, bare delen kostet en hel bil. Ja. For det var liksom, de delene var så dyre, at det måtte helt annet summer til, ja. For å få reparert dette, og holde driften i gang. Og sånn er det vel litt med Visjon Norge også. Jeg tror nok ikke riktig vi skjønner hva en som ligger bak en TV-sending. Kan du si, det er mange hender, og det er mange hender, og det er mye utstyr som må til. Ja. Og det er jo bare sånn at for å drive Visjon Norge, det koster oss 10 000 kroner i timen, så kan du regne ut selv. Og da, det er jo utrolig hva vi får gjort for 10 000 kroner i timen, altså 240 000 i døgnet, som det koster å drive Visjon Norge. Det gjør jo at vi er inne i 96% av alle husstander i Norge, pluss Sverige, pluss Færøyene og så videre. Og her lager vi barneteve, 60% av produksjonen lager vi jo selv, og 40% får vi jo fra da andre. Ja. Og dette er jo da sendinger som vi da sponsrer, sånn sett. Ja da, og du snakket jo om her på, før vi gikk inn i studio her nå, så snakket jo også om dette å komme på TV-en. Ja. Den offentlige TV-en, så er det jo, det koster jo
penger som nesten ikke mange regner med egentlig hva det koster. Cirka en... Og siden vi da en åpen kanal, ja. Altså så vil jo ikke ikke-kristne abonnere på Visjon Norge. Og det jo litt viktig for at vi en åpen kanal, ja. Fordi at da vil jo folk bli frelst, og det jo det som skjer her hele tiden, ja, ja. At vi ber med mennesker til frelse, og de får frelsesvisshet. Det skal en åpen kanal som ikke, det koster ikke noe å bli frelst. Nei, ja, men det koster å få budskap ut. Ja, og det må vi være med, vi som har tro for det, ja. Det må vi være med på, så vi ikke glemmer det også. Også at å så budskapet ut, det koster penger, så der får vi være med hver enkelt av sånn som vi har anledning til å kanskje dra den strikken litt grann også, det går an det. Ja. At vi strekker oss. Ja. For det jo disse fire tingene vi har, det at mennesker skal bli frelst, det nummer en. Det så vi også i Moldova nå, Børre, hvordan vi fikk be med flere hundre til frelse. Frelsesbønn med mange. Og så de fattige, de vi jo hele tiden opptatt av å hjelpe de fattige og få dem ut av fattigdom og elendighet. Og så vi opptatt av også de syke, pleie de syke, be for de syke. Det jo noe vi gjør her hele tiden. Og nummer fire så det da Israel. Og vi skal jo ha tur til løvhyttefestene her nå, også så meld deg på også den. Eller så det et Israel-stevne nå som du skal på i morgen, Børre. Hva det? Det på Gvarv, det. Gvarv i Telemark. Ja, Pinsevennenes misjonsarbeid i Israel. Ja, ja og de har konferanse oppe på Gvarv. På Gvarv, på den folkehøyskolen her oppe. Og der samles cirka mellom 500 og 600 mennesker som Israels venner som samles der. Nettopp, og det åpen for alle. Det åpen for alle, så der kan du bare komme det jeg møter fra torsdag kveld til søndag formiddag. Nettopp. Ja da, så der åpen, så der du velkommen hvis du tar en tur. Ja da, du går kanskje an å få en overnattingsplass enda også, det vet jeg ikke. Nettopp. Ja da. Men når du tenker på hva, nå har du jo fått fordøyd litt av det du opplevde i Moldova, men hva sitter du igjen med liksom summen av det? Jo, da kan jeg jo si at det jo av de kronene som vi satser her hjemme, så det jo egentlig helt fantastisk hva det blir ut av det vi får til der nede, kan du si. Ja, med Guds velsignelse. Det jo når vi Og når du hører da for eksempel disse som til å begynne med blir nesten dratt opp fra kloakkommen, eller som sov og bodde nede i kloakken, og så de da kom på skole og ble kristne, og nå har de dannet familie selv, og så nå de faktisk lærere, de som vi til å begynne med gikk på skolen, så dem neste generasjon der nede allerede, og bor i disse 10 husene som jo virker som en lite barnehjem, kan man si, eller stort barnehjem. Ja. De bor i familien til hver enkelt. Det jo 10 familier som har hver sine barn og ungdommer boende hos seg, som adoptert nærmest. Så det jo... Og her altså nå, neste generasjon har nå begynt å bo i de husene og ha barn igjen. Det må man si, det velsignelsesresultater som virkelig vises av disse pengene vi sender. Ja. For ikke å snakke om da når de offentlige public skolen, de kaller den der nede, ser at denne skolen som Visjon Norge der underholder der nede og med på, at den har sånne fine resultater, at det vil gjerne dem også lære av. Og så ber de faktisk altså rektor der nede, sjefen der, også komme og så holde seminar for publiklærerne, publikskolelærerne. Da må man si, da skjer det noe som vi nesten ikke kan tro skulle skje. Ja. Det jo helt fantastisk. Og at da Moldovas statsminister også da besøker gamlehjemmet og handicapsenteret, og det helt unikt, som han sa, i Moldova. Når jeg møter folk i Moldova, så bare klager de over alt som gærent, og alt som ikke fungerer. Men når jeg kommer til dere, så ser jeg at her fungerer det. Dere opptatt av å gjøre forskjellen. Og du så jo han Dennis, som inviterte oss inn på rommet sitt, som drev med sko, skomaker. Så det jo herlig. Vi så i alle disse ansiktene, vet du, vi var innom på
både på handicap-senteret, og så disse gutta i disse små bilene sine, vet du. Disse handicap-kjøretøyene sine, vet du. Hvordan de koser seg med dem, vet du. Og, ja. Og de var smilende og blinde alle sammen. Og når du fikk en liten sånn en oppmuntring av deg, og som du var rundt med, en sånn pakke, vet du, så var det jo ekstra moro. Men kanskje aller mest så vi det på disse gamle. Mm. Det var jo nesten 100 sikker på de gamle hjemme, vel? Som jeg har rundt på dem. Det er 66. Er det 66? 66, 67, ja. Ja, ja. Men derfor de var blie alle sammen, ja. Og du så de hadde det godt. Mm. Og det var jo noen som jeg... Du faktisk fikk ikke stoppa dem igjen. De skulle takke spesielt Jan. Ja. De skulle takke Jan og fortelle at de ba for Jan. Vi ber for hver dag. Ja. Og så pratet han, så til slutt må du prøve å få avsluttet dette. De ble jo tatt opp på TV der. Vet du. Ja, altså, det var en fryd å se på det der. Så, hvordan, så det er resultater. Og dette ser altså disse myndighetene her nede. Han fylkesmann, som du sier. Så han sendte jo by på selve statsministeren. Han. Ja. Og så var det en spesialskole der nede. Vet ikke hvor mange den rommer. Ja, stor, ja, det, ja, så når statsministeren så det, så, og det er en spesialskole som ligger, som har vært i drift inntil et år siden, ja. For vanskeligstilte og psykisk utviklet hemmabarn. Ja. Og som vi har bedt for at vi skulle få kjøpt. Ja. Og så kommer statsministeren og så sier at den skolen, den skal dere få utifra det arbeidet dere gjør. Ja. Så det er jo veldig favor, altså, når myndighetene gjør det. Roper skikkelig halleluja for at vi kan, at det sånt skjer. Ja, ja, det er da. Men, og du hadde jo verdsatt den til cirka 7 millioner på forhånd, var ikke sånn da? Jo. Ja. Men, Børre Fevang, for at vi skal gjøre alt dette, for at vi skal støtte Israel, for at vi skal hjelpe de fattige i Moldova, for å hjelpe de fattige albanere, for å holde på med det vi holder på med, så må Visjon Norge også gå her hjemme. Ja, det må vi gjøre hjemme. For det er vel noe av den erfaringen du gjorde, at kanskje det var enklere at folk ville gi til misjon enn til hjemmearbeidet. Det var det. Så det er det samme som skjer hele tiden. Det skjønner vi ikke at det må, hjemmemisjon må fungere. Ja. Altså Visjon Norge hjemme med alt det som skjer her. For vi har jo veldig mye å ta oss til her også hjemme da. Amen. Så det er jo ikke det, men at de fattige skal få noe, så må dette fungere her hjemme, og da må det penger til. Og det er det vi lengter etter, selvfølgelig. Vi lengter etter vekkelse her. Det er uten tvil, og vi har jo en liten vekkelse ved at vi ber med folk til frelse her hver eneste dag. Ja, ja. Som jeg sier, evangeliet, det er gratis, men det koster å få det ut. Og det må jo være med på alle sammen. Ja. Og det håper jeg da, de som nå sitter og kikker på oss her denne kvelden, at de kanskje har fått med seg litt av det, at vi trenger... For det er ikke gratis. Nei. Noe av det koster både sendinger og alt sammen koster veldig mange penger. Ja. Og det må til for å holde disse hjula i gang her hjemme hele tiden. Ja. Men loven om å høste virker. Og nå kommer jo du snart med boka di. Ja. Og det er landhandlergutten som forteller. Ja. Og da tenker jeg jo på hvordan Gud har velsignet slekta di, Børre Fevang, hvordan det begynte med mor og far og en snekker, ikke sant? Ja, altså. Og han vittnet for moren og faren din og inviterte på møter. De ble frelst, så ble du frelst. Og så har du og din kjære kone fått fire da, herlige sønner som begge, som alle fire arbeider i bedriften deres. Ja. Og og alle barnebarna dine, altså så hvordan Gud har velsignet dere på den måten, det er jo dette med slektsvelsignelse. Og det var derfor jeg sa at du har nødt til å skrive en bok om det, så vi gleder oss til å høre mer om den boka. For jeg regner med det kommer nå i høst. Jeg håper det. Ja. Det kan enn jeg hadde sluttet igjen hvis ikke var deg som hadde trøkket på etter hvert. Jeg tror du bør en del av æren for den der greien der. Det har vært mye jobb og mye sånt, og frem og tilbake og så videre. Men du må jo bare svare deg så mye på dette med velsignelse, for det er egentlig, vi må skrive det på nådekontoen, det vet du. Ja. Det er nåde hele veien, det er ikke noe
noe til om. Jeg nesten hver morgen, når Inger jeg takker og ber litt sammen, så refererer jeg til denne herlige sangen «Nåde strømmer fra korset ned, nåde nok for tid og evighet», og så er det nåde nok akkurat for en Børre og for en Jan. Ja, tenk det. Det kan vi si, ja, amen til. Ja, takk og lov. Ja. Men det har jo noe med også det, Børre, at dere har jo sånn sett, som det står i Guds ord, altså, søk Guds rike først av alt. Og jeg tror det at dette her, at du og din kone har satt Jesus først, og også dette med at dere har hatt et aktivt gudsliv i menigheten, og også at dere har latt ungene deres vokste opp i en sunn menighet, har en betydning. Det har jeg svart mange som lurer på hvordan dette, at det er nok litt jobb også det der. Ja. Vi dro jo barna med, kan du si. Kanskje ikke alltid like villige som de nå i dag som skal få til å bestemme selv. Ja. Men vet du, når du har unge fra 2-3 år oppover, så måtte vi ha dem med på møter. Og senere har de jo koset seg i det miljøet mange, og fått venner i det miljøet, og så har liksom dette gått nesten av seg selv, vet du. Så det er velsignelse, vi sier, og nåde får vi ta med der også. Så det er... Men jeg hadde også lyst til å sitere, for jeg satt og kikket litt i dag, og så falt ordet, eller øynene mine, på et ord på jobb, som sier, jeg har vært en far for de fattige, sier han. Mm. Og det er nesten bildet må vi nesten kunne bruke om Visjon Norge, det. Mm. At tenk, Visjon Norge er en far for de fattige. Mm. Dem som ingen vil ha noe med å gjøre, egentlig. Ja. Det er vel dem vi møter i Moldova, og vi møter mange her hjemme også. Ja. Tenk altså, en far for de, for de fattige. La dette ordet synke litt, du som sitter og lytter i kveld. Mm. Og så tenk litt, og da må du jo altså økonomi inn der også, for at vi skal følge opp disse fattige jentene med i Moldova, Romania eller Albania. Vi nå har nettopp samlet inn penger til, og så videre. Ja. Det er jo, der er behovene så store at vi liksom makter dem ikke helt, men vi ser jo der også at når pengene kommer inn, så skjer det multiplisering hele tiden. Ja, og det er klart alle kan ikke hjelpe alle, men alle kan da hjelpe noen, og da kjenner du i ditt hjerte. Takk for det at du var med, Børre Fevang, og den innsatsen du gjør også for Guds rike. Ja, pastor Gordon Tobias, nå reisende evangelist for Ordet og Israel. Hvorfor er Visjon Norge viktig? Jo, fordi at Visjon Norge er et talerør i tiden. Og jeg opplever i den åndskampen som vi i dag står, så er Visjon Norge utrolig viktig i den åndskampen. Jeg ser Visjon Norge kommer ut over hele landet i dag, og mange sitter og ser på den kanalen, ikke kristne, og mange er jo blitt frelst gjennom den kanalen, og jeg opplever at kanalen er så tydelig på det med Israel, den er så tydelig i det som rører seg i tiden, og den er en profetrøst som vi takker Gud for. Så hvorfor er det da viktig å støtte Visjon Norge? Ja, jeg ser for min del er det viktig å støtte kanalen, både økonomisk og med bønn og forbønn. Fordi at denne kanalen, den får jo ikke noe statstilskudd. Og det viser seg imot alle odds at denne kanalen, den overlever, fordi den har mange gode støttespillere i bønn og forbønn og med midler. Så når jeg reiser rundt, så sier jeg at det er viktig å løfte kanalen fram i bønn, og det er veldig viktig også å støtte den. Og jeg ser jo, når jeg reiser i dag over hele landet, så er det mange som kommer og sier, vi har ikke sett det live, men vi har sett det mye på TV, så vi kjenner det jo, sier de. Så jeg opplever kanalen også en fin døråpner for meg og den tjenesten jeg da har i Ordet Israel. Takk skal du ha, Gordon Tobiasen. Ja, forfatter av boka Islam, den 11. landeplaget, som da er skrevet, vet du, av Hege Storhaug. Hvorfor er en kanal som Visjon Norge viktig, Hege?
Jeg opplever det at alternative medier blir viktigere og viktigere år for år, av den enkle årsak at det vi gjerne kaller mainstream media ofte ikke gjør samfunnsoppdraget sitt, og de har en tendens til å gå i takt. Mm-hmm. Og derfor er det viktig med stemmer som kan se andre veier og alternative veier. Nettopp. Ja, og nå kommer da denne boka di, Islam, den 11. landplaget, på svensk. Ja, og da heter den Landsplågan, Islam. Landsplågan, ja. Og den må vi da reklamere for. Hvorfor er det så viktig å støtte Visjon Norge da, en kanal som Visjon Norge? Nei, som jeg sier, det er veldig viktig med alternative medier. Det finnes ikke én sannhet, som regel. Og alternative vinklinger, og det er også ikke minst at, jeg tenker jo sånn at, selv om jeg ikke er personlig troende, så opplever jeg at Norge er basert på en kristen kulturarv. Mm. Og den bevisstheten er veldig lav i mainstream media. Og det også løfter fram kristendommen, det mener jeg er viktig i vår tid. Mm. Takk skal du ha. Ja, her står jeg sammen med han som ynder å kalle seg bussmisjonær, doktor teolog i Norvald Yri. Kjempebra å ha deg her, Norvald, og tusen takk for de fine programmene du lager på Visjon Norge. Hvorfor er Visjon Norge viktig? Ja, jeg kan svare for min egen del, og jeg tror for mange i Norge, at vi har en kanal som gir rom for Guds ord, for klassisk kristendom. Det betyr veldig, veldig mye, og at en har fått lov å holde på så lenge, og når ut til så mye folk. Jeg må bare si, når jeg har hatt noen serier, og så møter folk over hele landet, og så vi kjenner det, sier de. Ja. Og det synes jeg, å kjenne, ja, hvordan det er jo via Visjon Norge. Ja. Og jeg håper jo det, og ber om det, at det når frem med det viktigste av alt i verden, evangeliet. Ja. Så hvorfor er det da viktig å støtte Visjon Norge? Ja, det er viktig fordi at vi har her en kanal, og hvis jeg forstår det rett, Jan Hanvold, så er ikke det enkelt å drive en 24-timers kanal i dette landet vårt. Men må Gud velsigne det og kanalen, alle medarbeidere, og at det er folk som vil støtte, og at vi kan fortsatt få ha en kanal der Guds ord, klassisk kristendom og samfunnsspørsmål får komme til. Det betyr veldig, veldig mye. Tusen takk skal du ha, og takk for det at du fortsetter å lage program hos oss. Takk skal du ha. Ja, doktor Med, da Kjell Tveter, hvorfor er Visjon Norge viktig? Jo, Visjon Norge er viktig fordi den tier ikke der andre tier. Altså, Visjon Norge har et budskap som kanskje ville vært vanskelig å få fram i samfunnet og landet vårt på annen måte. Jeg kan jo bare tenke på meg selv. Jeg har jo hatt en programserie om skapelse, og jeg tror at en slik programserie vil ha store vansker i andre sekulære kanaler, fordi da er vi inne på ting som har med livssyn og tro å gjøre, og der er det veldig vanskelig i Norge i dag. Nei, topp. Ja, og du måtte vel da bli pensjonist da, for å skrive disse bøkene om skapelsen, eller så var det vel som å banne i kirka i da dette miljøet du kommer fra? Jeg vil heller si det slik at jeg som type var nok så mye opptatt av faget mitt, at jeg på en måte hadde liten kjennskap til den situasjonen at evolusjonslæren på en måte er fullstendig dominerende. Men det som jo har vært en spesiell opplevelse for meg, og som på mange måter var uventet, det er at det infiltrerer stordelen av norsk kristenhet. Og det var noe jeg hadde gjerne latt, ikke hadde forventet. Forventet, og hadde ikke håpet å se det sånn. Og da tror jeg denne kanalen, når den står frem, at den har absolutt en stor betydning,
Fordi det er ikke alltid selv innen kristenheten at dette budskapet kommer fram. Nei. Så hvorfor er det da viktig å støtte Visjon Norge? Du er jo selv en partner her. Ja, det er jo for å få fram det som vi har snakket om. Ja. At dere tør der andre ikke tør. Mm-hmm. Og at dere har et hjerte for saken. Ja. Og jeg har jo truffet mennesker som har hilst på meg når jeg har vært ute og reist, og som kjenner igjen fjeset mitt fra skjermen, så jeg føler at det er viktig at dere overlever. Tusen takk for det, Kjell Tveter. Ja, da hørte du alle de som da mener at, at Visjon Norge er viktig, og at det er viktig da å støtte en kanal som taler der andre tier og tar opp ting fra en annen vinkling. Vi vet jo at de fleste journalister, de stemmer jo SV eller AP eller enda lengre til venstre, og det er hva vi kaller da for sekulær fundamentalister, som er egentlig mot da den kristne tro, og som snakker om det mørke bedehusland, og som hele tiden sverter da den kristne tro i ulike former. Det har vi sett tydeligere og tydeligere. Men så derfor er Visjon Norge så viktig, en viktig kanal å ha på. Neste torsdag så skal vi på Bildøy og kjøre da blant annet debatt med Hege Storhaug om islam og andre ting i en tid da dette er veldig, veldig aktuelt i Norge. Så her skjer det veldig, veldig mye. Med meg her i studio i kveld så har jeg da pastor Max Pyra fra Polen, fra Warszawa. Velkommen, Max. Well, we have known each other for many, many years. Many years. Vi har kjent hverandre i mange, mange år. Yeah, that's true. Yeah, since back in siden 80-tallet. Sure. Yeah. Da vi smuglet Bible and books. Yeah, til Polen. Yes, yeah. And a lot of help for Polish people. Yeah. Not only Bible, but also humanitarian help. Mm. Many things, it happens. Da på 80-tallet så kjørte jo vi masse bibler som vi smuglet inn. Kenneth Hagens bøker og andre bøker, og selvfølgelig også John Austin books. Ja, og John Austin's bøker, og også da mye humanitær hjelp. Yes. Yeah. Men nå er du pastor i Warszawa. Actually, it's pastoring in Warsaw. It's my son Paul. Yeah. He's the main pastor. Den som er pastor i Warszawa nå, det er min sønn Paul. Yeah, we plant this church last years. Så vi har plantet den kirken de siste årene. From nothing we go to street, preach gospel. Fra ingenting så begynte vi å gå på gata og preke evangeliet. Gathering people together. Og få folk sammen. And after 2 years work we have like over in a meeting over 60 people but regular coming 50. Ja, og da har vi etter 2 års arbeid så har vi en 50 mennesker som kommer. And of course that's great in Poland. Yes, it is really a miracle. Det er virkelig et mirakel i Polen som er da katolsk og sekulært. That's true. We have, you know, in official we have over 90% Catholic people but they really, you know, they don't believe, they're religious. Ja. Du vet, 90% av befolkningen i Polen er katolikere, men det stemmer ikke. Mange mennesker tror ikke på Gud i det hele tatt. Yeah. So, why is Visjon Norge viktig? Why is Visjon Norge da important? It's very important because of faith. Ja, Visjon Norge, det er veldig viktig på grunn av tro. Always when I remember Jan, when I meet him first time, he always have faith for something more to break through. Ja, alltid når jeg første gang jeg traff Jan, og alltid så har jeg møtt en troens mann som har tro for mer, som har tro for et gjennombrudd. He always teach about financial breakthrough, about healing. Han underviser hele tiden om økonomisk fremgang og da også helbredelse. And about believing God to do more. Og tro Gud da for å gjøre mer. Ja. Yes.
Yes. Well, what more? For example, you know, I remember, you know, when you come to Poland, you. Yeah, I husker det, for example, når du kom til Polen. When you decide to go to meet Lech Walesa. Og jeg husker det at når du da hadde fått til at du skulle besøke da Lech Walesa. And you do it. You meet him. Yeah, og du gjorde du og du møtte ham. And of course, he really appreciates people coming from Norway like you. Yeah, og han selvfølgelig satte pris på at folk som deg kom da. Og besøkte han fra Norge. I remember I come with him with after you with some Finnish people from Finland. Some, yeah. I come to him. Ja, jeg husker at jeg kom til han og sammen med noen finske venner. I say these people from Finland. Ja, og han, jeg sa disse folk fra Finland. And he say, oh, I know Jan Hanvold from Norway. Og så sa han at, oh, jeg kjenner Jan Hanvold fra Norge. Oh, I say, I know him too. Ja, og da sa jeg, jeg kjenner han også. Ja, yeah, it's you always, you know, do some things on front. Ja, det det at du alltid med å gjøre noe i fronten der. And you ask why Vision Norge is important, because Vision Norge is the special place. And special assignment to do in not only Norway and Scandinavia, but I believe personally also in all Europe. Ja, jeg tror at Vision Norge en viktig ting, ikke bare for Norge, men selvfølgelig for Sverige og for rundt om i Europa for å nå ut med evangeliet. I say the Vision Norge is a platform. Ja, for at Vision Norge en plattform. It's the best platform to spread gospel out in all Europe. Ja, og det den beste plattformen egentlig for å spre evangeliet ut i Europa. And we really needed this now. Og vi trenger virkelig det nå. Another thing, of course, you was with us with, of course, Maldonado. And you are friend with Apostle Maldonado, and that was also an important conference that we had in Oslo. Jeg sier du venn med Apostle Maldonado, og du var med også på konferansen i Oslo der. Og det er viktig at vi hadde de møtene på Telenor Arena. Yes, I believe we still don't understand, many people don't understand, but this is a really very important momentum for Norway and for Scandinavia to see spreading gospel out and faith and teaching and preaching about healing in such a way how he is doing and how you are doing, because you know, to take Telenor Arena, it's a big thing for us. Ja, dette her som Maldonado selvfølgelig brakte, frelse, helbredelse og alle disse tingene, og det var et viktig steg for oss at vi da også hadde denne konferansen på Telenor Arena. Ja, this conference is awesome. Ja, den konferansen der, den var sterk og veldig. I talk with many pastors and leaders who is coming. Jeg snakket med mange pastorer og ledere som kom dit. They really appreciate. Og de virkelig satte pris and på I det. And I remember after pastors meeting we have for leader and pastors meeting. Og jeg husker etter vi hadde denne pastorlunchen. The many of them says we want more. Og de sa da, vi ønsker mer, vi vil ha mer. What is meaning? Ja, the hva de pastors mener. And leaders are hungry. Og det betyr at pastor og leder, de var sultne. For something supernatural. For noe overnaturlig. Amen. Well, thank you so much, Max Pyra, pastor, for what you are doing, you know. Tusen takk, pastor Max, for hva du gjør. Og er med på også her på Vision Norge.